Det er daggry, men Ola, den yngste sønnen I familien, allerede oppe. I full sving med arbeidet. Nei, ikke løp! Nei, men kom etter! Åh, filleren! Faen! Han en ung mann med store drømmer og behov for en liten lur. Ola! Ditt late drog! Åh, for et liv. Rundt midten av 1800-tallet var det I Norge, slik som I resten av Europa, at befolkningstallene eksploderte. Flere faktorer som introduksjon av vaksine, bedre hygiene og nye jordbruksmetoder betød at folk levde lenger og kunne ha større familier. I tillegg stadfestet arveloven at alle familiens verdier skulle gå til den eldste sønnen. Noe som gjorde at de yngre søsknene ikke hadde et bein å stå på. Flere mennesker førte til færre jobber, men fremdeles kan en mann drømme. Åh, uff da. Bror, du må begynne å betale meg for arbeid jeg gjør. Ja, du skal være takknemlig for at du har mat og tak over hodet. Har du møtt dette før? Ja, nå skal jeg vise dere! Yay! Hva som skjer her da? Har du hørt om liv I Amerika? Det massevis av jobber, og der kan man bli rik! Til og med en gårdsgutt kan bli president der borte! Yay! Kanskje det? Dagene flyr, og Ola klarer ikke å la være å drømme om Amerika. Han måtte planlegge nøye. Alle ombord måtte ta med seg den maten de skulle spise på hele overfarten. Klærne var avgjørende, verktøy og husholdningsartikler. Alt man trengte for å starte et liv fra bunnen. Dette var starten på et nytt og spennende eventyr for Ola. Og heldigvis var det en båt som dro fra Porsgrunn havn. Ha det bra, Norge! Ja, neste gang dere ser meg, så jeg en millionær! Men han hadde noen overraskelser I vente. Midt på 1800-tallet ville denne båtturen ta 2 måneder, og under dekk var det overfylt og uten ventilasjon. Størsteparten av skipene var bygd for last, ikke mennesker. Dette en mørk del av historien. Forholdene var nådeløse, sykdom var utbredt, dødeligheten høy. Begrepet coffin ship et dystert uttrykk fra denne tiden. Men når været tillot det, kunne man nyte frisk luft og være med de andre reisende på dekk. Flesteparten av immigrantene på denne tiden kom til Amerika via Quebec, Kanada. Til tross for alle prøvelsene kom folk håpefulle og ivrige etter å komme I gang med sitt nye liv. Ved ankomst måtte alle gjennomgå en helsesjekk. De som var syke måtte I karantene. Det nye landskapet kunne være skremmende. Uff da. Man måtte passe seg for ikke å bli lurt. Folk kunne veksle pengene de hadde om til dollar. Det var også vanlig når man ankom å ta et bilde og skrive hjem til sine kjære før man dro videre. Savner deg, mamma. Kjære mor. Reisen var lang, men jeg har ankommet trygt I havn. Jeg har til og med fått tatt et bilde for å feire at jeg her. Men jeg har hørt om et sted som heter Vesterheim. Og der det masse nordmenn. Jeg drar dit med stil. Jeg skal ta tog. Jeg skriver mer til deg snart. Hilsen din kjære sønn. Den triste sannheten. Ta vare på deg, min sønn. Var at de fleste immigrantene kom aldri til å se sine nære og kjære igjen noen gang.
Akkurat som skipene var ikke togene heller bygget for folk. Fra begynnelse til slutt var reisen en prøvelse. Midtvesten var en populær destinasjon for norske immigranter, og Ola var lykkelig for å møte sine landsmenn i dette fremmede landet. Velkommen! Åh, så godt å høre norsk igjen. Ja, hvem de da? Når de født? Hvor kommer de fra? Livet var ikke lett for de nyankomne. Husene ble ofte laget av torv, og levekårene var enkle. Ola må gjøre seg klar for vinteren. Han tjener penger på å gjøre forskjellige jobber på andre gårdsbruk. Ja, det kanskje ikke så mye. Men det mitt. Hæ? Ja, men hva dette for noe? Nordmenn kunne få nyheter både lokalt og fra utlandet i lokale aviser skrevet på norsk. Kjære menighet! Kirken var et sentralt nøkkelpunkt i samfunnet. Den fungerte både som religiøst og sosialt samlingspunkt. Det var også et sted for unge folk å møtes. Ingrid, du ser fantastisk sterk og solid ut. Det er som du smigrer. Det er som et eventyr. Hverdagen består av det elementære for de nygifte. Vanlig mat er rotgrønnsaker, syltet mat, salt, tørket kjøtt og bønner. Kaffe og te var luksus. Nybyggerne plukket lokale urter og brukte malte eikenøtter som løsning. De fleste av dem syntes eikenøtterstatning var et ubehagelig kompromiss. Hvis pengene tillot det, kunne man kanskje kjøpe en gris eller to. Kjære mor, det overrasker deg kanskje å høre at jeg er en gift mann. Hun heter Ingrid, og hun er pen og solid kvinne. Ja, pannekakene hennes er nesten like gode som dine. Vi har et enkelt hus laget av torv. Ja, det høres sikkert rart ut, men det er komfortabelt, og det er bare vårt. Ingrid har ikke kastet bort noen ting, og har allerede gjort flere forbedringer. Amerika er et sted med nye og fantastiske ting. Ja, slik som vannmeloner. Hva i all verden er vannmeloner? Er det noe man svømmer i? Ja, våren er straks her, så vi må plante. Og med hell vil det bli en rik avling. For et vakkert par dere er. Livet var ikke så mye lettere selv om man var to. Hæ? Hvis du ikke kunne låne eller eie en hest eller okse, ble du tvunget til å dra plogen selv. Kom igjen, Ingrid! Ikke akkurat det eventyret Ingrid hadde forestilt seg. Din stut! Det er du som burde dra plogen. Jeg kommer til å drepe deg. Det var ikke uvanlig for de fattigste immigrantene at de delte større ressurser som hester og plogdyr. Overlevelse var ofte avhengig av fellesskapshånd. Vinteren var en rolig tid. Den ble brukt til å reparere klær, utstyr og lage nye ting som trengtes. Likevel kunne vintrene virke uendelige. Vintrene kom med voldsom kulde i lange perioder, og et torvhus hadde ikke stort å stille opp med, og temperaturen sank til minus 20 grader. Vintrene dro med seg en masse forskjellige epidemier som gjorde krav på et stort antall mennesker uavhengig av klasse. Det var ikke så mye å gjøre enn å vente på våren. Kjære Gud, hva slags liv er dette? Hva var det jeg trodde?
En blomst? For et smil? Åh, nå husker jeg. Kjære mor, jeg er lei meg for at jeg ikke har skrevet til deg, men vinteren var lang. Jeg lover deg at du aldri noensinne har vært så kald som vi har vært disse månedene. Og den stakkars oksen vår frøs ihjel, men det ikke noe i forhold til Nils. Åh. Han mistet kone og barn i influensaen. Ja, han har reist hjem til Norge. Og det siste jeg hørte han sa, var at dette mer et land av elendighet enn av melk og honning. Åh nei, Ola. La oss prøve ett år til. Bare hvis du kjøper en okse. I 1861 hendte det noe som kom til å forandre Amerika for alltid. De forente stater havnet i en blodig borgerkrig som delte landet inn i union og konfederal side. Det var det mange grunner til, men i hovedsak dreide det seg om slaveri. Med en nasjon som var delt i to, måtte til og med de som akkurat hadde ankommet landet velge side. Borgerkrig? Bror mot bror? Så forferdelig. Tenk vi som har reist så langt bare for å ende opp midt i en krig. Hva vil dette gjøre? Som regel var nordmennene imot slaveri, fordi de følte at det gikk imot deres verdier. Siden så utrolig mange forlot hjemlandet sitt for å finne personlig frihet, følte mange av dem en slags patriotisk plikt overfor Lincolns sak. Jeg vil verve meg. Vi har en plikt til å beskytte vårt nye land. Uansett så får man $140 å verve seg, og deretter $12 i måneden. Men Ola da! Tenk på risikoen du tar. Med de pengene jeg tjener, kan vi faktisk få et mye bedre liv. Ja, hvis du kommer hjem da. Mellom 4 og 6 tusen nordmenn vervet seg til unionshæren. Det var så mange at de hadde sin egen enhet, som ble kalt 15. Wisconsin regiment. Dette ble senere omtalt som det skandinaviske regiment, hvor 90% av soldatene var norske. De hadde til og med deres eget flagg for å vise lojalitet og hvor de kom fra. Det skandinaviske regiment ble ledet av en mann som het Hans Christian Heg. Han var opprinnelig fra Drammen, men emigrerte senere til Wisconsin. Han var journalist og aktivist, og han sloss både høylytt og heftig mot slaveriet. Kjære Ingrid, jeg er lei meg for at jeg ikke har fått skrevet til deg på en lang stund. Jeg vil berolige deg med at jeg holder meg så trygg jeg bare kan. Snart må det bli en slutt på denne brutale galskapen. Dessverre falt kommandør Heg på Chickamauga. Men vi nordmenn, vi slåss videre i hans navn. En lengsel ulmer i mitt bryst. Alt jeg ønsker er å se smilet ditt igjen. Og kunne kysse min lille sønn på pannen. Kjære Ola, jeg håper du har det bra alt deg vil. Jeg ber daglig at du skal komme trygt hjem igjen. Lille Arvid er 6 måneder gammel og allerede sterk som en bjørn. Jeg holder unna de daglige dontene, og alt skal være i orden til du kommer hjem. Kom igjen, din dumme stut! Gå! Uff da! Da skal vi feire din hjemkomst i 3 dager til ende. Kom snart hjem, Ola. Din Ingrid. Når livet var så isolert, ble brev en hovedkilde til hygge og underholdning på begge sider av Atlanteren. Kjære Hanna, jeg frydet meg over å motta det siste brevet ditt. Det går bra her, selv om arbeidet mitt ikke har en ende, siden jeg nå gjør Ola sin del også. Det blir ensomt når det bare er jeg og lille Arvid. Og hvor jeg lengter etter å snakke norsk med gode venner. Unnskyld, lille venn. Men du kommer jagget til å smake godt. Kjære Hanna, jeg vil nødig gjøre deg redd, men jeg har hørt rykter om at innfødte angriper nybyggerne. Hilsen, din kjære søster Ingrid. Dakota-krigen i 1862 er en bitter og hjerteskjærende tid i Amerikas historie.
Urbefolkningen ble flyttet fra landet de bodde på til reservater, for å gi plass til det økende antallet nybyggere i vest. Det var en epoke som innebar en ny start for mange, men det var begynnelsen på slutten for den innfødte kulturen slik de kjente den. Men dette er en egen historie. Hva skriver du, mamma? Hysj da, vent nå litt. Kjære Ingrid, det er alltid slik hygge å få brev fra deg. Alle i nabolaget flokker seg rundt meg og er spent og nysgjerrig på å høre det siste nytt fra dine Hanna. Eventyr i Amerika. Kjære Hanna, eventyr, sier du? Jeg kaller det hardt arbeid. Per vokser så fort at jeg knapt kan sy fort nok. Kjære Hanna, jeg tør påstå det samme om lille Arvid. Få se hva du gjør, mamma. Vær stille nå. Kjære Ingrid, du kommer til å bli overrasket over at vår søster Greta har gått bort og giftet seg med Henrik Nilsen fra nede i gata. For en fantastisk nyhet! Tusen takk for den pene, tørkede blomsten fra brudebuketten. Kjære søster, jeg har svært triste nyheter. Far fikk en forferdelig feber, og jeg er så lei meg for å si at han døde. Vær trygg på at det var en veldig nydelig begravelse. Grete sender deg et lokk av sitt hår, og jeg sender meg knapper fra far sin vest som minne. Den 9. april i 1865 ble det slutt på borgerkrigen, og da startet et helt nytt kapittel for Ola og Ingrid. Åh, jeg har savnet deg. Åh, så deilig å være hjemme. Hei på deg. Hvem er du? Mens Ola var borte, ble en ny lov utarbeidet. Den tillot folk å kjøpe svært billig land. The Homestead Act, som ble godkjent av president Lincoln, tillot amerikanere å kjøpe 160 mål tomt for en slikk og ingenting. Dette historiske lovverket hjalp den vestlige ekspansjonen og tillot borgere i alle samfunnslag, inkludert tidligere slaver, kvinner og immigranter, å bli grunneiere. Kjære Hanna, jeg håper du vil nyte av disse gavene fra Amerika. Mamma, hva gjør du? Hysj da, vent nå litt. Nå går det svært godt for oss på gården, og vi har endelig litt overskudd vi kan dele av. Den største nyheten herfor er at Ola og jeg har blitt amerikanske borgere. Selv om jeg er amerikaner, så føler jeg meg 100% norsk. Det er vanskelig å forstå hva det å forlate hjemmet egentlig betyr. Det er de minste, rareste ting jeg savner. Som å sanke multer om høsten, eller feire med hele familien. Jeg lurer på om jeg kommer til å dele disse tingene med mine egne barn. Ja, det er en ensom tanke. Vi er veldig heldige, og jeg burde ikke klage. Men Ola og jeg er konstant uenige om barnas oppdragelse. Jeg vil at de skal gå på norsk skole og lære norsk, mens Ola vil at de skal bli fullstendig amerikanske. Jeg tipper jeg må lære dem alfabetet selv. Se på den! Haha, jeg er en cowboy! En veldig frekk liten en. Per, vær forsiktig. Strømmen i elva er sterk i dag. Ja, ikke bekymre deg, du. Jeg er like stødig på foten som en fjellgeit. Livet var relativt stabilt for folk i Østfold rundt midten av 1800-tallet. Området var industrialisert, og det var ikke så mye jordbruk. Fabrikker og sagbruk sørget for fast arbeid til folket. Østfolds velstand startet å forandre seg på sent 1870-tall. Kjæringa kommer til å bli gæren. Ja, men er det sant? To hovedgrunner var en sviktende trelastindustri og en modernisering av jordbruket. Dette minket behovet for arbeidere og førte til stor arbeidsløshet. Jeg har brukt hele livet mitt som fløtere og jobbet på sagbruket. Men hva skal jeg gjøre nå? Kanskje det er på tide å begynne å bruke den cowboyhatten? Jeg tar med hammeren, i tilfelle. I en situasjon lik den Ola sto ovenfor. Ha det bra, Norge!
Nå reiser jeg vekk. Heldigvis for Per så hadde de tatt i bruk moderne dampbåter som gjorde reisen hans mye kortere. Det var en fantastisk forbedring fra tidligere skip. Men skipene var fremdeles overfylte. På slutten av 1800-tallet ankom flere og flere skandinavere havna i New York, i stedet for i Quebec. Stedet de fleste kom til ble kalt Castle Garden. Den kjente havna Ellis Island ville ikke åpne før i 1892. Ankomsten for de nye immigrantene var den samme. Undersøkelse av doktor, oversikt over mulige jobber, veksling av penger. Og så var man fri til å utforske gatene på Manhattan. Hva er dette for noe? Oi, se på det. Hallo. Per fant kjapt ut at livet var ganske annerledes enn i Fredrikstad. Virkelig store byer var en ny opplevelse for de fleste nordmenn. Ikke ulikt bondesamfunnet i Midtvesten ville forskjellige migrantgrupperinger flytte sammen for å lage sine egne nabolag med smak av hjemme. Immigrantene endte opp med å dra dit deres evner var mest verdsatt og var behov for. En mann som Per hadde flere muligheter i en by. Det var godt håndverk. Sånn jobber en nordmann. Det var mange historiske bygninger som ble bygget takket være den harde jobben og evnene til innvandrere fra hele verden. Slik som Ola før han, fant også Per kjærligheten utenlands. Hi, I am Per, from Norway. Han er litt kjekk da. Og selv om livet var travelt, fant han alltid tid innimellom til å sende et brev hjem. For et vakkert par dere er. Det var jo problemer med integrering også. Da vil du ha en iskrem, Ragnhild. Papa, don't speak Norwegian in public. It's so embarrassing. Jeg må ta meg en liten lur. Grandpa! Well, hello, Linda. Grandpa, what's it like in Norway? It's beautiful land. Do you miss it? Sometimes. Do you think you'll move back? And miss your sweet face and grandma's waffles? Never. What's in here? Cool cowboy hat. I found this bunch of junk in the attic. What's this weird writing? Is it French? Oh, no, honey. That's Norwegian. Who are all the people in these photos anyway? Oh, well now, that is an interesting story.